Kjære alle sammen, god morgen og velkommen til Civita-frokost om det amerikanske valget. Som følge av at koronasituasjonen vedvarer, så blir også denne frokosten avholdt digitalt uten publikum til stede. Mitt navn er Erik Løkke, jeg jobber til daglig i Civita og skal være møteleder. Temaet i dag er jo det amerikanske valget som nå kun er 6 dager unna. Og presidentvalget i USA i år blir av mange betegnet som det viktigste valget i nyere tid. Hva er det som står på spill? Hvilke faktorer blir utslagsgivende? Joe Biden leder på meningsmålingene, men kan Donald Trump overraske og vende helt på slutten? Og vil Trump akseptere et eventuelt nederlag? Det er noen av spørsmålene vi kommer inn på under dagens møte. Og som vanlig har vi et utmerket panel. Jan Arne Snoen, journalist og kommentator i Minerva. Hilde Restad, forsker ved Bjørknes Høyskole. Og Ketil Raknes, doktorgradsstipendiat ved Høyskolen Kristiania. Og selv om vi ikke har publikum til stede her fysisk, så skal dere få muligheten til å delta hvis dere vil digitalt. Da kan dere enten skrive spørsmål og kommentarer på Facebook under streamen her, eller twittre. Det er jo andre aktuelle personer i verden som også er glad i Twitter. Det får dere også muligheten til ved å skrive hashtag #CivitaFrokost og spørsmål og kommentar. Vi skal være ferdig senest klokken 09.00. Men jeg tenkte å starte, Jan Arne, med dette spørsmålet, eller påstanden om at dette er utrolig viktig, dette valget. For det første, er du enig i det, og hva er det som står på spill her? Ja, jeg mener at det er et uvanlig viktig valg. Det sies gjerne foran hvert valg, men jeg tror det nå er sannere enn det pleier å være. La meg ta 2 ting med Trump. Det ene er hans stil og hvordan han utøver embetet sitt, som kanskje ikke virker som så viktig, men altså, hans måte å hele tiden fortelle løgner og karakterisere sine motstandere, det drar presidentembetet ned på en måte som er skadelig for USA, den politiske debatten i USA. Og han presser også, tøyer også hva en president kan gjøre. Han sier jo selv at presidentens makt er ubegrenset, og han vil forsøke å komme dit hvis han får anledning til det. Og et eksempel på dette er jo når han prøver å presse Ukraina for å få dritt på Joe Biden, som han da blir stilt for riksrett for, og burde ha blitt dømt saklig sett. Politisk vurdering er noe annet. Men det er det ene. Og det andre er det som angår oss i Norge mest, det er jo utenrikspolitikken. Der Trump ganske konsekvent snakker pent om diktatorer og autoritære ledere, og veldig sjelden pent om demokratiske valgte ledere. Og det henger sammen med hans undergraving av mange og langevarige allianser, som både har sikret vår sikkerhet i Europa, mange andre steder, men også vært en del av et stort internasjonalt system som er bygd opp etter 2. verdenskrig, og som har sikret relativt fred og bred økonomisk framgang. Dette angriper han og undergraver. Og det mest konkrete eksempelet på dette er jo da handelskrigen som er satt i gang, som er en fiasko selv etter Trumps egne kriterier. Så, det har stort sett gått ut over amerikanske forbrukere. Det har gått ut over verdensøkonomien, og handelsunderskuddet har økt ganske betydelig under Trump. Takk. Hilde, hva tenker du? Er det et uvanlig viktig valg? Ja, det er jo det. Da sier man alltid at dette er det viktigste valget i amerikansk historie, og så er det jo kanskje sjeldent det. Men av og til selvfølgelig er det valg som man ikke innser hvor viktig det er. Jeg tenker på valget i 2000. Hvor man trodde man hadde et valg mellom 2 egentlig kanskje ganske like kandidater, som fremstod ganske like, som viste seg å være veldig forskjellige, og som fikk store konsekvenser for særlig amerikansk utenrikspolitikk i forbindelse med 11. september. Men det her valget er ikke bare viktig på grunn av hva som kan skje ut i verden, men det er jo viktig for at det handler jo om hvilket land USA egentlig ønsker å være. Og det jeg tenker, hvis man skal tenke litt mer historisk på det, er jo at kanskje USA er inne i en slags tredje rekonstruksjon, egentlig. Fordi USA er jo egentlig et land i sånn konstant krise. Det er egentlig en konstant eksistensiell og identitetskrise hele veien. Og første gang USA måtte rekonstruere seg selv, var jo etter borgerkrigen, for å innlemme alle de svarte amerikanerne inn i den amerikanske nasjonen. Den andre rekonstruksjonen var jo i forbindelse med borgerrettighetsbevegelsen på 50- og 60-tallet, når man endelig skulle fullføre den første rekonstruksjonen. Og ikke bare gi svarte amerikanere statsborgerskap og kanskje litt stemmerett, men faktisk la alle få lov til å stemme. Og det som det virker som på meg nå, er jo som om Trump er egentlig et symptom på en større
litt lengre hendelse, en pågående hendelse, som kanskje handler om en slags tredje rekonstruksjon, hvor bakbildet også handler om ikke bare at svarte amerikanere fortsatt på en måte ikke har klart å blitt innlemmet i den amerikanske drømmen på samme måte som hvite amerikanere, men det handler også om at USA er i ferd med å bli et mye mer mangfoldig land enn det noen gang har vært. At det er i ferd med å, at ansiktet til USA bokstavelig talt er i ferd med å endre seg, og hvordan de som brukte å ha makt i USA takler det. Så sånn sett så tenker jeg at om Trump vinner eller taper, så er det uansett et viktig valg, fordi at det vil enten forfremme eller forsinke litt denne tredje rekonstruksjonen. Ketil Aknes, det var Nils Arne Eggen som sa at de viktigste fotballkampene er alltid de som ikke har spilt. Det er vel litt sånn man får med følelsen av valg også, men like fullt, det føles utrolig viktig her. Det, er du enig i det de to andre sier? Ja, men jeg liker veldig godt perspektivet til Hilde. For eksempel, ta 2008, da var jo jeg i USA, stod på en sånn gresslett i Virginia med 40 000 andre og hørte Barack Obama tale før han ble valgt. Og når han ble valgt, så var jo det i Washington som om liksom de hadde blitt frigitt fra en diktator. Ikke sant? Og da tenkte jo mange at dette er et viktig valg. Nå har det skjedd noe stort i USA. USA kommer til å bli forandret som samfunn. Nå blir det liksom the post-racial society. Og du, verden så feil, alle tok. Og det er jo problemet med valg, er jo at det er først i ettertid vi kan se hva et valg betyr og hva det ikke betyr. Men for å ta det første, så tror jeg Hilda er helt rett i at dette er jo på en måte et valg som er et ledd i et større oppgjør om hvem som tilhører den amerikanske nasjonen. Og blitt satt på spissen nå, fordi at Obama ble valgt, så ble jo dette satt på spissen på en helt annen måte, fordi at i hele den åtteårsperioden så har hvite velgere trendet mer republikansk. Og det har blitt stadig mer sånn, hva du mener om rasespørsmålet i USA avgjør nå også hvor du plasserer deg politisk. Og det er derfor liksom dette oppgjøret har blitt så utrolig betent. Og så er det en annen ting som hører sammen med det, som jeg synes er historisk interessant. Kan det amerikanske demokratiet bli flerkulturelt uten at det republikanske partiet må dø? Sånn? Altså, det er en interessant problemstilling, for det er det som i ferd må skje. Da kom to undersøkelser nå, både den Global Party Survey og Varieties of Democracy, Universitetet i Göteborg. Det republikanske partiet ligger nå likt med Lov- og rettferdighetspartiet i Polen og Fidesz i Ungarn, i synet på demokrati og synet på minoriteter. Det er to partier som gradvis har gjort landet sine om til autoritære regimer. Og det er ingen statsvitere som vet utgangen av det, men at gangen i det republikanske partiets utvikling, altså jeg husker jo fortsatt når John McCain og Jon Arild hadde noe å glede seg over. Det er jo ikke så veldig lenge siden, ikke sant? Når han satt og så på TV-debatt og hadde noen å heie på. Sånn er det ikke lenger. Og det som er interessant med den studien til Universitetet i Göteborg er jo hvordan det har akselerert bare i løpet av de 10 siste årene hvor radikalisert partiet har blitt. Og dermed så står vi overfor en situasjon, nettopp sånn som Hilde sier, liksom, hva type demokrati kommer USA til å bli etter dette valget? Og det er ikke så ofte vi har stilt det spørsmålet før. Det, vi fortsetter litt på det, Jan Arild. Det republikanske partiet og utviklingen under Trump, det er jo et skikkelig trist skue. Så hvor viktig er den utviklingen i det republikanske partiet, hvor det i hvert fall tilsynelaten sånn at de nekter, eller de vil ikke holde presidenten ansvarlig? De nevnte jo at han burde bli dømt på riksretten. Men ikke bare ble han ikke dømt. Altså, måten de oppførte seg på det, hva vil jeg si, ikke akkurat det beste. Jeg tror det viktigste er hvor permanent er dette. Og det henger jo sammen med om man taper, og i så fall om man taper stort. Fordi det har vært, dette henger jo også sammen, altså republikaners respons på valget av Trump henger jo også sammen med den partipolitiske polariseringen vi har hatt siden 80-tallet, der du får to stammer, og der du i større grad er lojal, uansett hvem det er som da er stammens høvding. Og det tror jeg kan forklare en del av denne serviliteten som vi har sett hos veldig mange republikanere. Så jeg mener ikke skal tolkes som at dette er Trumps parti forever. Fordi det er fordi han vant, og han må vinne igjen for at dette skal feste seg, tror jeg. Det betyr ikke at alt kommer tilbake til det samme hvis han taper, for det er mobilisert noe som har ligget i republikanske partier lenge, eller i hvert fall i deler av partiet som han mobiliserte, og som ikke blir borte. Men jeg tror det er mulig å komme tilbake til sånn make the Republicans normal again. Som sagt, ikke helt tilbake til det samme, men at dette ikke nødvendigvis blir noe permanent. Selv om du selvsagt kan lese ut holdninger som har gått i autoritær retning, de kan gå i en annen retning igjen.
Altså, hele det amerikanske samfunnet har gått holdningsmessig i en liberal retning på de aller fleste områder, inkludert rase, kvinner, homoseksuelle osv. Og så kommer da Trump inn, og så mobiliserer han det som er igjen av rester av det gamle, på en måte, nostalgi for det gamle. Og hvis han nå går på en smell, så kan dette være, for å overdrive litt, en episode, en viktig episode, men ikke den lange trenden. Men også hvis det går den andre veien, som Hilde er inne på, så vil dette bare forsterke seg. Polariseringen vil øke. Demokraterne vil gå ytterligere til venstre, fordi de nå, akkurat som republikanere mente i 2016, nå har vi tapt to ganger med moderater, nå skal vi ha noe skikkelig rødt kjøtt. Det vil være også det som skjer på demokratisk side hvis de taper nå etter to moderate kandidater. Hilde, jeg hørte Ross Stowett i New York Times på dette, det argumenten veldig god podcast, hvor han da argumenterte for at ikke bedre enn denne podcasten, men det kan du si, men i hvert fall argumentene som jeg synes var interessant da, var at det du i realiteten har i USA nå er jo at Hollywood populærkulturen er sterkt venstredreid. Det eneste motvekten til det er jo omtrent Trump og republikanerne, ikke at det er uviktig, men skulle nå demokraterne vinne presidentmakten, ta begge kamrene i kongressen, da har man virkelig hele populærkulturen, de dominerende, hva skal du si, kreftene i det amerikanske samfunnet som er mer venstrevidd. Institusjonene er det, ok, høyesterett kan holde litt igjen, men det kan jo fort skje en enorm endring her om det skulle inntreffe. Ja, og det er jo det er en grunn til at konservative republikanere, særlig kristenkonservative, føler seg, selv om de har på en måte senatet, det hvite hus, høyesterett, så føler de seg som om de er under angrep. Og en del av forklaringen på det er både den demografiske endringen vi har snakket om, men også det at de føler at den generelle populærkulturen i USA alltid er imot dem. Og så, sånn som Jan Arild nevnte, så har det vært en rekke seire for liberale, sånn i den amerikanske forstand, verdier i form av homofilt ekteskap, etc., etc., ikke sant? Så, og den, i den konteksten tror jeg man må forstå denne forsøket på en måte eller bevare høyesterett som en slags sånn forsvarsbolverk mot det som har vært og det som kommer. At det er kanskje den siste skansen, på en måte. Og sånn sett, hvis Biden vinner det hvite hus, og hvis demokraterne vinner senatet, og det er betingelsen for å få noe som helst gjort, så vil det selvfølgelig føles som en sånn, kanskje totalt tap, bortsett fra at man har høyesterett, avhengig av om demokraterne gjør noe med det. Men, og det kan jo igjen da forsterke det her, altså trumpismen på en måte da. Den kan jo bli en sånn sterk sånn forsvarsbevegelse, hvor man igjen skal prøve, ikke sant, i mellomvalget i 2022, at det på en måte kommer tilbake og tilbake og tilbake, for at det vi egentlig snakker om er en eksistensiell kamp mellom grupper, og da gir man seg jo ikke så lett. Før vi går inn på litt mer sånn tall og hvem vinner valget og så videre, Ketil, så har jeg lyst til å spørre deg sånn litt på den andre siden. Altså, vi snakker jo mye om republikaner og Trump, og det er det god grunn til. Ja. Men hva tenker du om utviklingen i det demokratiske partiet, som jo ja, ikke gått like langt til venstre som republikanerne har gått til høyre, men du har jo noen elementer. I alle fall er veldig mange bekymret for dette Black Lives Matter, disse organisasjonene og grupperne. Hvordan synes du det på noen som helst måte kan være en utfordring på samme måte som høyresiden, eller er det høyresiden som er problemet her? Jeg vil vel si, hva skal du ta den undersøkelsen jeg viste i sted, det demokratiske partiet plasserer seg som et normalt sentrum-venstreparti i Europa, vil være cirka lik mange partier vi kjenner, også mange konservative partier. Men hvis de gjør det, så er det jo lenger til venstre enn det har vært før, sant? Ja, ja. I den amerikanske konteksten. Så i amerikansk kontekst til venstre, ja, men de velger en ganske moderat kandidat som inntar relativt moderat, og det virker som det er flertall. Og det har jo også med koalisjonen å gjøre. Den demokratiske koalisjonen er mer sammensatt, derfor må de ta mer hensyn til ulike grupper i partiet også. Men det er klart, polarisering er en tosidig prosess, og hvis du ser på det affektive, det emosjonelle, så skjer det samme med demokrater som republikanere. Når du spør folk, hvorfor skal du stemme på Biden, sier 70%, he is not Trump. Altså, det har ikke lenger liksom noe med, oi, det blir en fin helsereform. Altså, sånn som i Norge, så tenker vi ofte sakspolitisk når vi tenker politisk. Det er på en måte forsvunnet. Så og det merker du når du snakker med amerikanere også, at dette blir veldig sånn affektivt. Men det andre som både Jan Arild og Hilde nevner, er jo dette her med det blir et spørsmål om hva er drivkrefter i historien. Altså, er det enkeltmennesker, eller er det strukturer? Sant? Altså, det som kommer etter Trump, vil det ligne på Trump fordi at det var strukturene som drev fra Trump, eller var Trump en unik politisk entreprenør som klarte liksom å endre på strukturene rundt seg? Jeg heller jo som
samfunnsviter mot struktur. Forklaringen, naturligvis. Og jeg tror jo også det at det du ser i USA skyldes jo også at det amerikanske systemet rett og slett ikke er designet for å takle høyt konfliktnivå. Det er det mange som har påpekt nå, og du har jo skrevet bok om dette her også nå, Hilde, ikke sant? At meningen, partiene i USA fungerte så lenge de var sammensatte. Men når partiene blir mer normale, når de blir reelt ideologisk, så finnes det ingen måte å løse disse konfliktene når presidenten er valgt på en måte. Og dette har vi sett mange steder i Latinamerika før, ikke sant? Du får konflikter mellom de folkevalgte i parlamentet og liksom de som sitter med, altså den sitter med presidenten. Og det var det jeg tenkte på i sted, fordi at på midten av 20. århundre så hadde du jo egentlig kanskje fire partier. Ja. Men du hadde to partier, ikke sant? Mm. Og så hadde du de konservative demokraterne i sørstatene som samarbeider med det republikanske partiet, bla, bla, bla. Mm. Problemet nå er jo hvis du har et republikansk parti som bare er de konservative sørstatsdemokraterne, ikke sant? At du, fordi at nå ser vi, og det her skjedde jo ikke i 2016, men nå ser vi at det skjer, at de mer moderate republikanere faktisk på en måte forlater partiet. Ja. Og da har du bare et sånn et lite ekstremt del igjen som ikke kan samarbeide med noen som helst. Mm. Og det er riktig, det er mange som sier det at egentlig så var det et skjult firepartisystem som nå har blitt et reelt topartisystem. Og det er først nå vi ser konsekvensen av et liksom, når amerikanske partier oppfører seg mer som normale politiske partier, så takler på en måte det politiske systemet det dårlig. Da. For å følge på det, Jan-Al, før vi går videre til de mer tall, og da det republikanske partiet, det er jo et argument som sier at virkeligheten er jo sånn at det kreves færre stemmer i kongressen for republikanerne enn demokraterne, fordi at de bor i mer urbane strøk, og Founding Fathers ville jo ha det sånn med statenes betydning og så videre. Men hvis det popular vote og stemmetallene hadde blitt mer likt, hadde ikke det tvunget det republikanske partiet til å skifte politikk og bli mer demokratisk anlagt, og ikke bare et parti for hvite? Altså, dette er jo marginalt. Altså, okay. Trump tappte ut med 2%, han tappte ikke med 10%, og dette med altså, disse strukturelle fordelene de har i valget, de er der, men det er ikke sånn at de kunne dominere med en tredjedel av velgerne. Så det er to blokker som er omtrent jevnstore. Dette vil forandre seg hvis du går 15-20 år frem i tid. Jo, men jeg tror blokkene, altså denne forestillingen med en sånn permanent majoritet på et eller annet side, det slår aldri til, fordi altså, politikken er et marked som responderer på dette. Så hvis et parti over lengre tid ikke klarer å selge, så må det justere seg. Og det har vi sett hele tiden, og det vil foregå. Så det er mer spørsmål om, altså, hvor beveger amerikanerne seg? Partiene følger etter, og så er det litt den andre veien også, at partiene kan lede. Vi ser jo at Trumps holdninger, de påvirker på to måter. Du får republikanerne til å bli mer enige med Trump, og så får de demokraterne til å bli mindre enige med Trump. Og nettoen av dette er at amerikanerne på nesten alle områder går i motsatt retning av Donald Trump. Nå takket meg litt bort fra poenget her, men, altså, men det er i hvert fall en balanse i dette systemet. Mm. Vi kan gå videre litt mer til tall da, og fortsette med deg, Gunnar. Er dette valget avgjort? Joe Biden leder stort på de fleste, eller på gjennomsnittet av meningsmålingene. Husk at det her blir tatt opp, Gunnar. Vi er jo folk som hører på, vi kan bli konfrontert med det etterpå også. Ja da. Ja, da må jeg vel si at det er helt sikkert at Biden vinner. Nei, det er ikke det da, men han ligger bedre an enn Hillary Clinton gjorde sist, både fordi forspranget på meningsmålingen er større, og fordi den har vært mer stabil. Altså, synet på Trump har variert veldig lite i løpet av disse fire årene. Men så er det jo også sånn at det er fremdeles vippestaten, og i vippestatene er det mye jevnere. Altså den sentrale vippestaten Pennsylvania, ca. 5% forsprang. Det kan være målt feil, eller det kan endre seg i løpet av de siste dagene før valget. Og hvis Pennsylvania ryker for Biden, så er det en hel haug med stater der han leder med 2%, altså Florida, Arizona, North Carolina, og så er det noen stater som er veldig jevne, som Iowa og Georgia, for eksempel. Så hvis Pennsylvania ryker, og det er bare 2% feil, eller endring i de andre, så er det veldig, veldig jevnt. Og derfor så den nasjonale ledelsen på 8-9%, den er mye mindre solid enn det virker som når du går ned på der dette valget avgjøres. Men kan han tape Pennsylvania en del andre hvis han skulle vinne med 6-7 prosentpoeng på nasjonalt nivå? Bare hvis enten alle målinger er systematiske feil,
eller det skjer spesielle ting i Pennsylvania. Nå var det jo altså, det er jo bråk i Philadelphia i natt, opptøyer. Sånne ting kan flytte noen velgere. Altså, jeg tror ikke det er én stor ting nå som gjør at Trump kan vinne, men det kan være mange små ting til sammen som gir han en halv prosent her, en prosent der, og så kan han vippe akkurat riktig. Det var jo bare så vidt han vant sist også. Jeg må huske det, altså, det var tre stater som han vant med mellom 0,3 og 0,7, og hvis han hadde tapt de statene, så hadde analysen av altså både amerikansk valg i 16 og amerikansk politikk generelt vært en helt annen. Mm. Det er derfor jeg advarer litt med å liksom overtolke dette nå. Vinner han igjen, så er det noe mer permanent. Ketterten? Jeg tror det er viktig å... Altså det som Jonas sier er liksom at når du har et topartisystem, så blir sånn... Altså det var snakk om kanskje 130 000 velgere i tre delstater sist. Mm. Sant? Og hadde de vippet andre veien, så hadde vi suttet her og fortalt en annen historie. Hvor genial Clinton-kampanjen var, så videre. Ja, men husk også, jeg var veldig sånn kritisk til prediksjonsmodeller etter 2016, fordi at jeg mener de gir folk et inntrykk av en sikkerhet som ikke finnes. Ikke sant? Og at meningsmålingen på nasjonalt nivå traff faktisk ganske greit. Sist, problemet var jo målingene i den enkelte delstat, og det viser jo bare dilemmaet. Dette er ikke et valg om hvem som gjør det best på nasjonalt nivå. Det er et valg som koker ned til en rekke viktige vippestater. Og det er det sånn Jan Arild sier, at så sier det, sånn, det finnes mange veier til Det hvite hus. Ja, men problemet er stenges en dør, så stenges tre andre samtidig. For det at faller Pennsylvania, så faller sannsynligvis andre samtidig. Så de der modellene gir inntrykk av at ja, du kan heller åpne den døren i stedet for den, men det er at alt ryker. Ryker en ting, så ryker alt. Det er det beste som skjedde i 2016. Så det er to faktorer jeg pleier å vektlegge. Og det ene er, USA er et det vi kaller liksom low turnout democracy. Altså det er et demokrati som sammenlignet med europeiske demokratier, hjemmesittergruppen er enorm. Vi vet aldri, og så husker vi tilbake til 2004, altså det at enkelte grupper da plutselig deltar mer, det klarer vi ikke fange opp i meningsmålinger på den måten. Og det andre er jo dette som foregår nå med covid-19 og velgerregistrering. Sant? Det er det ingen som kan si noe hva utslaget. I Texas i dag så fikk de medhold for at de bare skal ha en sånn boks og legge stemmene i hver sånn county, ikke sant? Mm. Så det foregår jo en massiv kampanje i hele USA for å forhindre folk i å stemme. Og det kan jo være utslagssid. Det vet vi jo ingenting om per nå. Mm. Men det kan jo hende at det er også at mobiliseringen på demokratisk side er så stor at det ikke har noen ting å si. Men det, på en måte, det er en del X-faktorer knyttet til bare selve måten valg avvikles på i USA, som gjør det mer usikkert enn hvis vi hadde suttet her med et nasjonalt valg i et europeisk parlament. Mm. Det der er kjempeviktig å ha med, fordi at jeg tror vi alle sitter og er litt sånn Carrie Matheson i Homeland, og det er liksom, vi er ferdig med å bli gal. Ja. At det er så mange faktorer som kan påvirke. Mm. En ting er at hvis de nasjonale målingene er cirka korrekt, sånn som den var i 2016, mm. så vinner Biden. Altså, da kan ikke Trump vinne uten å jukse litt, på en eller annen måte. Mm. Men hvis de er litt feil, og da kanskje enda mer litt feil i vippestatene, at det blir veldig jevnt, mm. da er det så mange ting som kan påvirke, og som har med covid-19 å gjøre, men som også har med stemmeundertrykking å gjøre, som har med de her høyesterettsavgjørelsene om man kan telle brevstemmer etter valgdagen i Wisconsin og Pennsylvania å gjøre. Hello, Amy Coney Barrett. Så det er faktisk, hvis du kommer ned på et, at det begynner å bli ganske jevnt, da er det tusen, da er det sånn Carrie Matheson 15 ting på the blackboard. Jeg er ikke sikker om alle har sett Homeland, men de som ikke har sett det, det anbefales. For å følge opp, Hilde, dette, jeg vet ikke hvor mange som har forhåndstemt, men vi har vel passert 50 millioner? Altså, 64. 60 nå, ja. Ja, det er ganske mange. Ja. Og de tror at 150 millioner kommer til å stemme. Ja. Langt over en tredjedel allerede. Hvilken innvirkning har det på valget, tror du? Det kommer an på hva du tror det betyr. Jeg spør deg. Det er derfor du er litt... What do you think? Det man ser så langt er jo at man... Jeg tror demokraterne er veldig fornøyd med at det virker som det er stor entusiasme og mobilisering blant demokratiske velgere. Men det er jo å forvente, fordi at de har jo blitt oppfordret til å stemme tidlig. Mm. Fordi man ikke vet hva som skjer med covid-19 på valgdagen, ikke sant? Mm. Men det man også har vært nysgjerrig på er jo, kommer yngre velgere til å stemme? Mm. Fordi at 2020 er egentlig det første presidentvalget til Generation Z, altså generasjon Z, som det heter i USA, som er dem som er født fra 1996 og fremover. Mm. Og det er en generasjon som vi ser er kjempeengasjert
i politikk. De er jo generasjon school shootings, de er generasjon double economic recession. De er veldig, veldig engasjert og mobilisert. Men yngre velgere stemmer sjelden. De er en stor del av problemet med low turnout democracy. Obama i 2008 klarte å mobilisere yngre velgere litt mer enn vanlig, og det hjalp han veldig. Og hvis man ser litt tegn på det nå, hvis det skulle vise seg å slå til, så har Biden en kjempefordel. Litt sånn nerdespørsmål her, Jan Arild, altså for å fortsette det med Hilde, så mente jeg så en oversikt i Florida at det var spesielt veldig mange unge og svarte som har gått og stemmer. Det ville i så fall være et positivt tegn for Biden. Ja, men jeg tror her er det veldig mye ulike data fra ulike, ja. Du kan plukke akkurat det du ønsker deg, men det virker som at entusiasmen nå blant yngre velgere er større enn den var for en måned eller to siden. Dette var jo et svagt punkt for Biden, som ikke appellerer særlig til dem, så han er avhengig av at andre mobiliserer, og de som skal mobilisere, både svarte og unge, det er Kamala Harris og Donald Trump. Og det tror jeg kommer til å slå til, men det er en av disse mange usikre faktorene. For de trenger, altså de har en sånn 2-1 overtak blant yngre velgere demokrater nå, så de trenger det. Hvis det da ikke er sånn et annet interessant fenomen nå, så ser det ut til å være at Biden gjør det usedvanlig bra blant eldre velgere. Det ser ut som at det faktisk er de som skal vinne valget for han hvis målingene slår til. Og det tror jeg har mye med Trumps stil pluss håndtering. Bare et spørsmål til før du får ordet, Hilde. Og det er Pennsylvania, hvor jeg har sett noen sånne tegn på at registreringen blant republikanske velgere er større enn demokrater, eller at oppgangen der, så det er vel et positivt tegn for Trump? Dette er også sammen med vi som har vært med en del valg. Vi vet, altså, du driver og graver i mange sånne mulige forklaringer. Ja. Og så viser seg etterpå at veldig lite av det har noe med utfall å gjøre, og det du ikke hadde sett etter, det er det som slår til. Så, ok, det er riktig dette, at det er Pennsylvania, en del andre stater, så er det mange som registrerer seg, men akkurat den indikatoren, registrering, det har vist seg veldig lite treffsikkert før. Veldig mye av det som skjer nå i Pennsylvania er jeg ganske sikker på. Det er gamle demokrater som stemte Obama i 12, stemte Trump i 16, og nå har endret registreringen. De formaliserer bare. Formaliserer en endring som allerede har skjedd. Men en ting som ikke er positivt for Biden er at han gjør det mye dårligere blant yngre minoritetsvelgere, svarte latinos, særlig mannlige velgere, enn det Clinton gjorde. Så der, litt avhengig av hvor de velgerne er plassert, i hvilke delstater, så kan det være en sånn usynlig svakhet for Biden. Så hvis det er riktig at det er veldig opp i Florida, så er ikke det nødvendigvis bare positivt for Biden? Nettopp. Ketil? Nei, jeg tror det er viktig å tenke på dette her som, altså, det er ingen velgere i USA som er marionetter. Altså, både innenfor den hvite blokken og minoritetsblokken, så er det fullt mulig å flytte på folk. Og så kan du si det generelle prinsippet er at for republikanerne handler det om å maksimere blant hvite velgere og begrense tapet hos minoritetsvelgere. Og motsatt hos demokraterne, minimere tapet av hvite velgere og maksimere hos minoritetene. Og det var jo den koalisjonen Obama vant med, var jo den maksimere blant minoritetsvelgerne, og så da klare å begrense tapet blant de hvite velgerne. Men det er jo sånn som Hilde sier, at minoritetsvelgere er heller ingen sånn demografi som demokraterne eier. Det finnes masse latinamerikanske menn som synes at strongmen er bra greier, og folk som sier det sånn som det er om kvinner. Og sånn som er redd for sosialisme. Ja. Altså, så det, og mot innvandring. Og mot innvandring. Sant? Så hvis du drar til kubanerne i Miami, ikke sant? Så finner du masse Trump-fans. Det finnes også mange konservative svarte, men der viser det seg at selv om de identifiserer seg konservativt, så nekter de å stemme på det republikanske partiet, bare fordi at liksom, de kan ikke stemme på rasister. Så liksom, holdningene på en måte overskygger det. Men jeg tror at når det kommer til stykket, så er jeg veldig spent på. Og det tenkte jeg egentlig vi kunne diskutere litt også. Hva skal man også gjøre med, vi pleier ofte å se på valgdagsmålingene. De er ofte viktige, jeg bruker jo de veldig mye når du skal se på demografiske trender og se på hvilke grupper som går hvor, ikke sant? Og da blir det sånn som Jan Arild sier, hvis eldre hvite velgere trender demokratisk, så er det veldig positivt for Biden. Og så blir det minoritetene man må se på. Også utdanning er jo nå blitt en kjempevariabel. Sant? For det er jo nettopp hvite velgere med høyere utdanning er på vei vekk fra det republikanske partiet. Men når 60 millioner har stemt, og sånn, så er det veldig, jeg har ikke, men du har sikkert sjekket dette, Jan Arild. Hvordan skal de gjøre valgdagsmålingen i år?
Altså, de kommer til å prøve å, å blande, altså både de som har stemt på forhånd, ja, og de som... jeg kjenner ikke detaljer rundt dette, men Associated Press jobber, ja, mye med dette. Ja. Men også CNN og andre jobber veldig mye med å prøve å få fram tallene, fordi vi vet jo ganske sikkert at hvis vi bare ser de som stemmer på valgdagen, ja, så kommer Donald Trump til å vinne nesten alle stater, altså New Jersey og Massachusetts og sånn, kanskje. Men fordi det er så stor forskjell i når du har stemt. Men de fleste, eller i mange stater, så får du jo da en mix på valgdagen av opptalte forhåndsstemmer og brevstemmer og de valgdagsstemmene. Mm. I andre stater så kommer disse opptalte stemmene senere. Mm. Derfor skal vi se på Florida, for de teller allerede nå brevstemmene. Mm. Så de er tidlig inne. Og Arizona, inne, tror jeg. Ja, litt mer usikker på det, men Florida i hvert fall gjør det. Mens derimot Pennsylvania og Michigan og sånn, de, ja, vil komme senere. Så der kan det godt hende at Trump leder på valgnaten og taper til slutt. Ja. Florida tror jeg er instruktivt å se på, for at hvis vi alle forventer at det kommer til å ta en uke før vi vet resultatet, så kan Florida liksom være redningen. Ja. Fordi det som skjer der kan være litt, kan fortelle oss litt om hva vi har tatt rett om og hva vi har tatt feil om. Ja. For eksempel med eldre velgere. Mm. Ikke sant? Gjør Biden det bedre enn vanlig blant eldre velgere, så kan det jo være at han kanskje vinner Florida, og da har på en måte han vunnet valget. Mm. Gjør han det ikke så bra som han trodde, så ser vi at den trenden har ikke helt slått til, ikke sant? Mm. Kan man si det at hvis Trump er nesten nødt til å vinne Florida, Biden kan greie seg uten? Ja, det vil jeg si, men en tredje ting som vi ikke, jeg tenkte det var det, både det med rase og det republikanske partiet, men den tredje tingen som egentlig sånn, tenker liksom stå på spill i dette valget, er sånn, kan en kandidat flykte fra en pandemi og late som han ikke finnes, og likevel vinne valg? Det er jo også et veldig godt spørsmål. Veldig kjedelig president hvis han kan det. Ja, men jeg tenker Florida... Kanskje det de vil ha, da? Nei, men Florida er jo den ultimate testen på det spørsmålet. Hvis pensjonisten i Florida stiller seg opp der med rullatoren og frivillig sier at vi er villige til å dø, i hopetall, altså de stemmer for sin egen massedød, så er det jo det ultimate eksempelet på styrken i den identitetspolitiske vendingen hos det. Altså liksom at hvis du skal, det var en som sa liksom, if you should choose against whiteness or death, what would you choose, ikke sant? Ja, de tror ikke at de skal dø, da. Nei, det selvfølgelig tror de ikke det, men for oss som er rasjonelle og kan statistikk, så er jo det helt åpenbart at... Jo da, men det er en annen argument. Det vet jeg, sant? Men det er klart, deres persepsjon er jo overhovedet ikke det. De mener at de stemmer for sin opplyste egeninteresse og sin gruppes rettigheter, men jeg mener at Florida så har så mange gamle, og som er overrepresentasjon av risikogrupper som er dratt ned dit, egentlig for å leve rolig og spille golf, så det er veldig interessant, synes jeg, å se hva eldre mennesker i Florida gjør når pandemien på en måte er på vei opp. Jan-Arild, jeg har også lyst til å spørre om Ohio, siden den så vanligvis pleier å stemme med det som valgresultatet blir, og der gjør Trump det forholdsvis bra. Det har vært mye diskusjon om hvorfor Ohio er litt ulik Michigan og Pennsylvania. Vet du? Nei, det gjør jeg egentlig ikke. Det, altså, dette med vippestater, altså, ja, hvis vi går to-tre valg tilbake, så var Ohio the ultimate vippestat, sammen med Virginia. Mm. Nå har de to gått i forskjellig retning, og er egentlig ikke, altså, det er stater som kan gå til begge partier, men som egentlig ikke, det er ikke der det avgjøres. De er langt unna sentrum. Nei, altså, Ohio, det har noe med både økonomi og demografi og sånne ting å gjøre i Ohio som er annerledes enn Pennsylvania, men jeg kan ikke detaljene på det. Jeg bare merker meg at Ohio har flyttet ut av den gruppen som vi plasserte dem inn i. Og før så var det jo sånn, vi skal ikke langt tilbake før, at Ohio var mye nærmere for republikanere, som var mye nærmere å være i VIP enn det de gjerne var. Altså. En annen ting som vi har vært litt inne på, det er jo stemmeprosessen her. Altså, det fortelles jo rapporter om mange stater hvor det står 6, 7, 8 timer i kø for å stemme, og det høres ikke ut som det har så veldig mye med demokrati å gjøre. Altså, jeg vet ikke om du hadde giddet å stått så mange timer i kø, eller nå har du riktig nok ikke noe høyre parti å stemme på for Jan Arild, hvor vanlig er dette fenomenet i USA? Nei, altså, køene er jo mye lengre enn de pleier, og nå er det, vi vet jo ikke hvordan det blir på valgdagen, og det er derfor mange nå, liksom, de tar ikke sjansen på at køen blir 36 timer, at de ikke skal få stemt, og derfor så står de nå lenge i køen, men veldig mange har jo hoppet ut av det ved å stemme per post. Mens problemet er jo at mange stater har ikke hatt tradisjoner for det. Så det er litt... det er en barriere, pluss at det er en mulig forfeil, både hos
velgeren som ikke er vant til dette, men også for apparatet som skal ta imot dette, som ikke er vant til hvordan de skal gjøre det. Og her er det jo selvsagt, som jeg allerede har vært inne på, gode muligheter for rettssaker i ettertid, hvis det blir jevnt. Rettssaker blir det nok uansett, tror jeg, men om det blir avgjørende, det er jo litt sånn, altså, som sagt, Florida. Hvis Florida går inn for Biden, så er det ikke så farlig i disse andre statene der det kan bli rettssaker. Men det som egentlig nok... Altså, en ting er at det kan være stor entusiasme et par av de første dagene i syklusen, og derfor er det lange køer. Men det underliggende problemet er jo at valgloven av 1965 ble svekket i 2013. Ja. Så The Voting Rights Act i 1965 var en av de viktigste lovene som ble vedtatt i borgerrettighetsæraen. Som satte en rekke delstater og valgdistrikter under oppsyn av Justisdepartementet, sånn at de ikke kunne drive stemmeundertrykking av svarte velgere. I 2013 så invaliderte høyesteretten en del av den loven i Shelby County v. Holder, Eric Holder being the justice. Og sånn at de her delstaterne og valgdistriktene ikke lenger trengte å sjekke med Justisdepartementet hvis de ønsket å endre prosedyrer for valgavvikling. Mm. Og det vi har sett siden da er at en rekke delstater med republikanske delstatsforsamlinger eller guvernører, prime example being Georgia, har gjort det mye vanskeligere å stemme på måter som slår veldig urettferdig ut overfor minoritetsvelgere. Georgia er jo den delstaten som heller enn å på en måte rykke oppover i liksom, hvor enkelt skal det være å stemme, har gått tilbake. Det har blitt vanskeligere å stemme i Georgia de siste årene siden 2013. Så en av de grunnene, det du gjerne ser, at det er i minoritetsdistrikter, at køen er lengst, at det er færrest valglokaler, eller færrest dropboxes på brevstemmer, som vi ser i Harris County i Texas. Og det er en, det er et partipolitisk valg av det republikanske partiet, så let's be clear. Mm. Ketil, hadde du gitt? Det har stått 4-5 timer kø for å sikre SV-seier i fremtiden. Altså, jeg ville stått i kø en uke, hvis det handlet om regjeringsmakt i Norge. Nei da. Ja, men seriøst, jeg vet ikke om jeg hadde gitt altså, 2-3 timer i kø for å stemme. Det er jo litt sånn altså. For dette her går jo litt på denne how democracies die-debatten, ikke sant? Ingenting er jo tristere enn et vestlig demokrati, hvor man bruker enormt med tid og ressurser i å forhindre folk i å stemme. Sant? Og det er jo sånn som Hilde beskrev her, ikke sant? At den høyesterettsdommen gjorde jo at dette som tradisjonelt sett i amerikansk historie har vært en skamplett, nemlig det at man i sørstaten gjorde absolutt alt man kunne for å forhindre folk i å stemme, at det liksom nå har sluppet løs igjen da, og gjøres på en mye mer sånn subtil måte, hvor de sier at nei, det handler om universell utforming. Altså, det er alle mulige slags liksom, regler de kommer opp med, men man ser at minoritetsaspekter alltid spiller veldig inn. Da. Og det er verdt å huske på at 2016 var det første presidentvalget etter Shelby County v. Holder. Ja, ja. Som da er... Ja. Så, altså, det var den dommen som gjør at Justisdepartementet kan ikke gå inn og si at nå liksom undertrykker du velgere. Men jeg tror at den andre dimensjonen som vi har diskutert her er jo nettopp det at det er Trump forsøker å skape usikkerhet rundt valgprosessen og rundt valgresultatet. Mm. Empirien vi sitter på til nå tyder på at det er en ganske god strategi hvis det er strategien din, for å si det sånn. Nettopp fordi at det er så mye, det er poststemmegivning, det er uklarheter knyttet til gyldighet stemmer, du kan få målinger som viser en ting på valgdagen, og du viser andre ting senere, så hvis ønsket ditt er mest mulig kaos og usikkerhet, så er dette litt sånn perfect storm. Og det er nok det som jeg på en måte føler sånn sterkest bekymring for, er jo nettopp at dette kan brukes til å skape, på en måte til å underminere et hvilket som helst resultat, uavhengig av om man taper eller vinner. Det virker som det republikanske partiet er nok litt mer usikker på hvor smart den strategien er, for det at de skal nå sitte der etter at han er ferdig også. Men Trumps strategi er jo bare... Men vi kan komme litt tilbake til det, men akkurat for å følge opp den strategien der, Jan Arild, han risikerer jo å overspille. Han er jo avhengig av at folk også stemmer på han, og da gjerne via post kan han ikke ta, så risikerer at færre stemmer på enn hva som helst vil jo. Jo, altså, det kan slå negativt ut. Altså, en ting, dette med stemmeundertrykking, altså det som Hilde sier, er det er riktig, men samtidig så er det sånn at over flere valg nå så har vi sett en økning i valgdeltagelsen i USA. Altså, det er også både fordi
Altså det er kandidater og politikk som mobiliserer, men også partiapparater som, som motvirker dette. Og valgdeltagelsen i år kommer, altså valgdeltagelsen i 2018 var høyere, altså i mellomvalget, var høyere enn på 40 år eller noe sånt. Det samme kommer vi til å se i år. Valgdeltagelsen kommer til å bli mye høyere enn den har vært over lengre tid. Så, så det er det var, det selv om det er forsøk på å få den ned, så går den opp. Ja, det, den var det, men det er godt mulig at Stacey Abrams tapte guvernørvalget i 2018 i Georgia på grunn av stemmeundertrykking. Ja, det tviler jeg på. Det, ja, men ikke sant? Det, det er et problem når, det, når du har en sånn type diskusjon. Men det du kan se i år, det, det som kan være et, en konsekvens av åpenbar stemmeundertrykking, er jo at folk blir sur. Og da prøver de enda hardere å få stemt, for at de, ikke, de, de ser at det her er veldig åpenbart forsøk på å få dem til å ikke stemme. Og det kan da ikke sant, ta et backlash. Det du uansett vil få, altså jeg er 99% sikker på at Joe Biden vinner valget i den forstand han får flest stemmer på nasjonalt ja. Nivå. Altså det, det tror jeg vi kan si. Bare 99? Ja, men altså, vi må jo alltid, vi må jo give the benefit of the doubt. Så du vil uansett få den situasjonen at hvis demokraterne taper da, sånn som de gjorde sist, så vil du uansett også, ikke bare for republikanerne sin del, republikanerne forsøker jo å rigge systemet og helt åpenbart liksom respekterer på en måte ikke lenger litt om helt spilleregler, men du ser jo en bevegelse på demokratisk side også, hvis de taper gang på gang noe hvor de liksom vel føler at de har et flertall. Og det ser du både på høyesterett nå, Joe Biden vil ikke svare på court packing, og grunnen til det er at han vil se det an. Ikke sant? Fordi at det er helt åpenbart at de vurderer både det med filibuster og court packing, og også det med valgmannskollegiet vil på sikt komme i spill. Fordi at veldig mange demokrater føler jo nå at vi er flertall i denne nasjonen. Flertallet er innstilt på at USA skal bli et flerkulturelt demokrati, men så har vi institusjonelle på en måte valgordninger som gjør at vi får et sånt minoritetstyranni, sånn som de føler det, ikke sant? At, at på en måte institusjonene bremser det som egentlig er det egentlige flertallet. Og hvis, hvis Trump vinner, så vil jo demokratene i mye større grad få presse knyttet til at nå må dere bare rigge om systemet, sånn at dette fungerer for oss. Så jeg tenker fra et sånt demokratiperspektiv, så er det jo egentlig farlig nesten uansett hvilket resultat du får da. Jan-Arne, hvor trygg er du på at alle stemmene vil bli talt opp? Altså, alle stemmene vil ikke bli talt opp. Det vil være noe også et spørsmål om de som ikke blir talt opp, hvor... Hvor reelle er det? Er de? Altså, det er jo, og dette kommer til både feil i avviklingen på poststemmer særlig. For eksempel i Pennsylvania så er det jo sånn at du må legge stemmen din i en indre konvolutt, og så skal den legges i en ytre konvolutt. Og vi regner med at, altså, ekspertene regner med at kanskje 100 000 kommer til å gjøre dette feil. At det kommer bare i en konflutt, og hvordan skal det behandles? Det er et altså, åpent spørsmål. Og så kommer det til å være noen som har somlet med å sende inn poststemmene sine, pluss litt somling i postverket, så kommer de for sent. Men spørsmålet er, hvor stort omfang får dette? Det er veldig vanskelig å si. Jeg tror ganske lite. Men hvis det blir veldig jevnt da, i Pennsylvania eller Florida eller noe sånt, så kan det jo bli avgjørende, og derfor mat for rettsapparatet. Men får du en, hvis Joe Biden vinner Pennsylvania med 5%, så er ikke dette noe reelt problem. Hilde, et spørsmål med på veien. Altså, du sa jo tidligere, og de fleste vil jo si at det største problemet i USA er voter suppression, det å hindre folk i å stemme, og at såkalt voter fraud, altså det å prøve å jukse med stemmen, er et nesten ikke eksisterende problem. Alle plasser man har forsøkt å undersøke dette. Men med tanke på hvor mange poststemmer nå som skal komme i mange stater som ikke er vant med det, så kan vi ikke se bort fra at det reelt sett er en del stemmer som rett og slett ikke bør telle, så at det bør være sikkerhetsprosedyrer her for å sørge for at du ikke bare teller alle sammen. Det er jo en mulighet her i hvert fall. Kunne man tenke seg at det er en fare for at man kan prøve å jukse? I doubt it. Det har vært universell brevstemming i 5 delstater i mange år, og det har gått helt fint. Men de som ikke har erfaring med det? Ja, men det er jo ikke noe nytt i USA. Det er jo mange delstater som har erfaring med det, så man antar jo at de kanskje har lært litt av de delstaterne. Og så må det jo sies at George W. Bush igangsatte jo en sånn kommisjon for å undersøke
velgerjuks, in-person voter fraud. Mm. Det tok 5 år, og de fant ekstremt lite. Trump igangsatte også en kommisjon for å finne ut av velgerjuks. Han fant millioner. Han fant nesten 3 millioner. Nei, incidentally. Det var en kommisjon som bare ble oppløst uten at de hadde møtt den eneste gang og hadde ikke noen rapport. Så det republikanske partiet har i mange år nå sagt at det største problemet er in-person voter fraud, velgerjuks. Mm. Men det som beviselig er problemet er jo voter suppression, stemmeundertrykking. Mm. Men så er det sånn som Jan Arve sier, at det er motsetningsfylte trender. Mm. Fordi at på mange områder har det blitt lettere å stemme i USA. Altså at man har åpnet for eksempel dette med poststemming, forhåndsstemming. Mange steder har man liksom bygd ut mulighetene for å stemme. Så det varierer jo da enormt da. Fra delstat til delstat, ikke sant? Men det speiler jo også litt, jeg tror, av mange av de som sitter og ser på, ikke sant? Så liksom, standarden i verden er at når du har valg, så har du en nasjonal retningslinje og en nasjonal valgkommisjon som liksom ordner dette. I USA er det jo litt som om 50 land skal avholde valg samtidig, og alle har sin valgadministrasjon, sin måte å telle opp på, sin måte å regne. Så altså, det er jo et kaos uten sidestykke. Det ser jo ikke veldig ordentlig og veldig, veldig bra ut, men det er jo prisen man betaler for den føderale modellen de har valgt, ikke sant? Det er nemlig at hver enkelt delstat på en måte gjør dette litt sånn som de vil, da. Og hvorvidt det vil påvirke resultatene i enkelte delstater, det må vi nesten ha studier på i ettertid, liksom mer sånn kontrollerte eksperimenter og studier for å se hvor man kan sammenligne delstater og sånne ting, men at USA på en måte har en lang vei å gå når det gjelder å legge til rette for at flest mulig skal stemme, det tror jeg det er liten tvil om. Vi går mot slutten her, så jeg tenkte å spørre litt og fortsette litt her på slutt på hva scenariene er. Vi har forstått vært litt inne på det, men Jan-Arild, Trump har jo gjentatte ganger sagt at han ikke vil forplikte seg til å, eller we will see, om han vil akseptere valgresultatet eller ikke. Hvis han skulle tape ganske klart, hva tror du han gjør, og hva tror du er sannsynligheten for at vi får en klar vinner? Det første først. Altså, hvis han taper relativt klart, så tror jeg han kommer til å si at dere er dumme, og dette var veldig urettferdig, men han pakker i koften. Hvis han taper veldig knapt, så blir det derimot en prosedyr i rettsvesenet, tror jeg. Altså. Mm. Hvis man skal tolke Trump i beste mening, og det skal vi prøve av og til, så det han sier at we'll see, det er jo litt sånn Florida 2000, altså, at det er jevnt, og det kan være legitime utfordringer rundt måten det har vært avstemningen eller talt opp på, så da får vi nå komme igjennom det og bruke rettsvesenet hvis det er nødvendig. Men så er det som da Trump, hvis han i tillegg da hadde sagt at men jeg skal selvsagt godta de rettsavgjørelser som kommer, hvis han hadde sagt det, så hadde han vært innenfor. Men fordi han ikke sier det siste, så skaper det usikkerhet, og det går inn i denne her autoritære linjen som han alltid har ført, at han egentlig ikke er helt begeistret for alle demokratiets sider. Da. Mm. Men jeg tror ikke på borgerkrig, for det kommer snart til det spørsmålet også. Men jeg tror på bråk i gatene. Hvis det blir jevnt sånn at dette drar ut, så tror jeg på opptøyer og bråk i gatene. Det tror jeg, men ikke borgerkrig. Mm. Hva er marerittscenariene her, Hilde? Marerittscenariene? Ja. Hvor sannsynlig er de? Vel, når du har en uansvarlig skamløs president, så er jo alt mulig. Mm. Og det, jeg tenker at hvis det blir jevnt, ikke sant, i et par vippestater, da har Donald Trump og det republikanske partiet insentiv til å ta kampen på alle mulige måter. Men det jeg er bekymret for er jo egentlig at man det har vi jo sett når det har vært en del sånne rettsavgjørelser om at man rett og slett ikke teller en høy med brevstemmer som kommer, som er poststemplet inn valgdagen, men som kommer noen dager etterpå. I Wisconsin er jo dette et problem. Så at man sitter på en høy med stemmer som man ikke teller, og ikke når fremme i rettsvesenet, ikke sant? Da tenker jeg at da kommer demokraterne til å mobilisere. Og det vi ser i meningsmålingen er at demokraterne i økende grad er åpne for å bruke vold hvis det føles at dette er urettferdig. Så det er ikke bare på høyre siden at man kan forvente da voldelige opptøyer. Da kan vi også se en reaksjon
fra venstresiden. Så det er dessverre mange muligheter for politisk vold og ustabilitet. Og så er det jo også, vanligvis er det jo ikke så nøye at det er valgdag, og så er det 1. desember at valgmennene kommer sammen, og så er det 1. januar at kongressen faktisk teller opp valgmennstemmene. Vanligvis er det formaliteter, men akkurat i år, når du har igjen altså en illiberal president som ikke respekterer demokratiske spilleregler, så gir det også mange muligheter i kalenderen for å skape trøbbel. Så hvis vi er riktig uheldige, så er det fader ikke over før januar. Mm. Ketil, av mange grunner så er jo høyesterett omtalt i det siste, både med Amy Barrett som har kommet inn og gjør at du har 6-3 i konservativ versus liberale. Hvilken rolle tror du høyesterett kommer til å spille i dette valget, og hvilken rolle bør de spille? Jeg tror de selv håper at de ikke skal spille noen rolle. Altså for å være helt ærlig, så tror jeg John Roberts tenker liksom at jeg håper bare ikke... For det høyesterettet er nok trøbbel allerede, og er nok delegitimert. Så man husker på at historisk sett, det er jo rollen til høyesterettet å ligge over politikken og bare forholde seg til jussen. Så noe som hun, Barrett, liksom, forgjeves forsøkte å kommunisere i når hun var på høring. Så det tror jeg vil være liksom en katastrofe i den forstand, at da vil høyesterett være fullstendig politisert, og tilliten til høyesterett som institusjon, hvis et konservativt flertall da går inn, sånn som i 2000, ikke sant, og bare sier at nei, det var Trump som egentlig var. Så det tror jeg de håper for all del at de skal unngå. Fun fact, Amy Coney Barrett og Brett Kavanaugh jobbet begge for Bush i Florida i 2000 i The Recount. Det er fun fact. Men til spørsmålet om høyesterett her, Jan Arild, altså, man kan jo mene hva man vil om de som sitter på høyesterett, altså sånn deres legale filosofi og så videre, men inntrykket er vel at de er flinke jurister. Er det noen grunn til å tro at disse automatisk vil følge all galskapen til Trump? Nei, ikke automatisk, men det er jo... De lener seg jo i en retning, men det har jo vært to saker nå i høyesterett om dette med når stemmene skal være inne, og det er da den første i Pennsylvania, så ble det 4-4, og der ble det opprettholdt da, at det kunne være inn til 3 dager. Mm. John Roberts fikk da for så vidt den avgjørende stemmen. Og så kom Wisconsin, der det var 5-3 for at de ikke kunne ha 6 dager. Så jeg vet ikke om det var noe mer enn antall dager som var forskjellen her, men nei. Det er i hvert fall Roberts, høyesterettsjustitiarius, er nå, han var vippestemmen i høyesterett. Og så får vi se når Coney Barrett kommer inn, så er han antageligvis ikke det lenger. Men altså, det kan være sånn som det var i 2000, altså det kan være legitime juridiske argumenter på begge sider. Og da vil antageligvis høyesterett komme ned på den siden som er til gunstig for de konservative, vil jeg tro. Deremot kan det også være klager som ikke er altså, spesielt seriøse. De vil høyesterett bare se bort fra. Mm. Men det er altså, det vil være usikkerhet. For eksempel dette jeg nevnte med disse altså, to konvolutter i Pennsylvania, der valgloven er klar. Men skal du da likevel, for å tolke, altså få fram velgerens intensjon, gjøre noe annet? Og det kan jurister være veldig uenige om, uten at det ligger noe politikk i det. Mm. Vi går mot slutten, så jeg tenker at dere kan få et par minutter helt til slutt og si akkurat det dere vil, Ketil, noen avsluttende tanker om samvalget. Things I've been thinking lately. Your two cents? Nei. Nei, men bare for å avslutte liksom, på den... litt der vi begynte da, ikke sant, at liksom, hvor går det amerikanske demokratiet, så er det nok riktig det at dette valget... Du føler deg trygg på at det er et demokrati etterpå? Ja, altså i hvert fall at USA har jo allerede blitt liksom nedjustert på demokratiindekser, så den prosessen er jo i gang. Spørsmålet er jo mer som du sier, hvilken type demokrati er det? Og da er jo nettopp dette som vi har diskutert nå, aksepten for valgresultatet er en veldig viktig indikator på kvaliteten av et demokrati. Sant? Hvordan maktovertagelsen på en måte foregår. Hvis det blir kluss og uklarheter og vond vilje, så vil det være første gangen i moderne tid, hvor folk på en måte rett og slett motsetter seg en... For eksempel sånn som, altså hvis du går tilbake til Bush, ikke sant? De gjorde jo alt de kunne for at den neste administrasjonen skal lykkes.
Men hvis du ser en sånn ren sånn trenering og den typen ting, så er det et tegn på at amerikansk demokrati på en måte er i forfall. Og nettopp der er det så interessant å se dynamikken internt i det republikanske partiet. Er det sånn at Trump går ut alene og på en måte propaganda mot valgresultatet, mens resten av det republikanske partiet bare sier nå må du bare gi deg, dette taper vi. For dette handler jo også om hvordan, altså Mitch McConnell og alle disse andre, de skal jo være der etter Trump er vekke også. Så de vil komme i et sånt voldsomt press i en sånn situasjon, hvor de må tenke på partiets langsiktige liv opp mot denne her enkeltpersonen som de delvis motvillig har støttet. Så det blir ganske interessant å se. Og en tredje ting er jo nettopp det at problemet i USA er at befolkningen, velgerne, elsker Trump, selv om mange republikanere ikke gjør det. Og det er liksom, det er jo litt et dilemma her, at det Trump sier har en enorm vekt hos den velgerbasen, både når det gjelder å oppfordre for eksempel til politisk vold, eller å delegitimere et valgresultat. Så hvis Fox News kjører Trump-linjen der, så kan du regne med at 40% av den amerikanske befolkningen for evig tid vil tenke at dette var et illegitimt valg, og Joe Biden er ikke den ekte presidenten på samme måte som Obama var hemmelig muslim. Og da er du like langt som det du var før. Hilde? Jeg tenker at nå har vi brukt 4 år på å snakke om sinte, bittre, hvite menn uten høyere utdanning, men hvis Joe Biden vinner, så er jo egentlig fortellingen om de siste par årene siden mellomvalget i 2018, den enorme mobiliseringen og organiseringen og nettverkingen blant kvinnelige velgere og minoritetsvelgere og yngre velgere, det som kommer til å være den store historien. For det Jan Arild nevnte, økt valgdeltakelse, du ser en enorm mobilisering av folk som tidligere ikke har stemt. En enorm forsøk på å organisere alle de her forstatskvinnelige velgerne som Donald Trump er så bekymret for. Han bekymret for dem with good reason, for dem har vært sur i mange år. Og dem har nettverket, det er en sånn det er en organisasjon i Ohio som heter Red Wine and Blue, som er en kvinnelig organisasjon som driver å mobilisere de her forstatsdamene, ikke sant? Altså det er veldig mye som skjer på venstresiden nå. Og det, historien om Donald Trump er jo ikke at han var en populær president blant det amerikanske folket. Han er en upopulær president som har mobilisert et flertall av velgerne mot seg. Og det at Vanilla Joe det leder med liksom 9 prosentpoeng i meningsmålingene, er jo egentlig helt utrolig. Og at han, det viser jo hvor stor andel av USA som er imot Donald Trump og trumpismen, og det tenker jeg vi skal ta med oss. Helt til slutt, Jan Arild, så har vi ikke vært innom kongressvalget, men du kan jo si veldig kort hva du tror om det også. Det skal jeg gjøre. Først, aller viktigste, jeg har skrevet bok. Den må dere kjøpe før valget. Den er best før valget. Prøv å forklare hva som skjedde i 16 og hva som skal skje nå. Senatet er veldig spennende. Hvis Joe Biden vinner presidentvalget, så tror jeg at han også vil ha flertall i senatet. Men det er ikke sikkert. Det kan være demokraterne kan ha 49, 50, 51, 52, 50 eller mer. Jeg tror det viktigste, altså det ideelle er at demokraterne har ca. 52 senatorer. Fordi noen av dem vil være moderate, også noen av dem som blir valgt inn nå. Og de vil hjelpe Joe Biden i å gå for langt i denne her altså, hevnstrategien. Altså oppnevne ekstra dommer i høyesterett, og prøve å endre på valgmannskollegiet, og ta opp et par nye stater for å styrke demokratene, sånne ting. Altså, alle disse ønskene om hevn er forståelige, men de vil da inngå i en sånn spiral som vi har hatt en stund nå, mellom de to partiene, der de hele tiden hevner seg på hverandre, og fører til økende polarisering og hat mellom ikke bare partiene, men også mellom partienes velgere. Så for amerikansk samfunn og amerikansk demokrati, så er det sånn, det er the sweet spot for meg. Du sa at jeg har penger på det, da. Ja, nå fikk jeg en annen reklamere litt for boken. Hilde, du har jo podcast-serie, så du kan jo bruke 10 sekunder på å reklamere på den også. Ja, jeg har også skrevet bok, men den har ikke kommet ut enda. Det er tappet. Det får han ut før.
I stedet for å lage en podcast heller, som heter Det amerikanske paradokset, som tar for seg masse snacks med valgsystem og historie og greier, for dem som er skikkelig nært. Har du noe du vil reklamere for, Ketil? Du har en doktorgrad som snart kommer. Jeg tenkte vi ikke skulle snakke om den akkurat. Wow. Skriver en utrolig innsiktsfull serie om det amerikanske valget i Morgenbladet, som jeg gjerne vil reklamere for. Kommer siste analyse kommer nå denne uken her. Gribene. Da skal jeg avslutte med å reklamere litt mer for Civita. Vi har et par møter som også kommer i løpet av høsten i tilknytning til det amerikanske valget. Men avslutningsvis, takk til Jan Arild, Hilde og Ketil for at dere delte noen tanker om det amerikanske valget. Takk til alle som fulgte. Ha en fortsatt fin dag.